Dette er en del av opplæringsplanen for primærkontaktråden. Denne boken handler om kunnskapsgrunnlaget, om funksjonssvikt og sårbarhet hos eldre forebygges. Når du har gjennomført denne delen, så ønsker vi at du skal kunne forklare bakgrunn og formål med helhetlig pasientforløp i Trondheim kommune, og at du skal kunne forklare hva standardiserte kartleggingsverktøy er, og hvorfor og hvordan disse kan brukes i hjemmetjenestene. Forskning har vist at man kan forebygge funksjonssvikt og redusere sårbarhet hos eldre hvis man lykkes med å oppdage endringer i helsetilstand tidsnok og sette inn riktige tiltak raskt nok. Den viktigste faktoren er vist å være tverrfaglig bred kartlegging og tiltak som er skreddersydd den enkeltes behov og basert på denne kartleggingen. Jo skrøpeligere personen er, jo viktigere er den tverrfaglige tilnærmingen, nettopp fordi at sykdomsbildet og funksjonssvikten da ofte er så sammensatt. Det kan for eksempel være veldig mange ulike årsaker til de endringene datteren til fru Bendiksen observerer. Vekttapet kan skyldes at hun ikke spiser som før, men årsakene til at hun ikke spiser kan være veldig mange og er ofte sammensatt. Det kan være dårlig munnhygiene og sår i munnen som gjør at det er vondt å spise. Det kan være en munntørrhet på grunn av medisiner som gir henne ubehag. Det kan være en forstoppelse som gir kvalme, eller det kan være en begynnende kognitiv svikt som gjør at hun glemmer å spise, eller nedstemthet som gjør at hun kvier seg for å spise alene. Det kan også gjerne være underliggende eller uoppdaget sykdom som ofte gir et økt energibehov og fører til vekttap. Dette er alt sammen ulike årsaker som vil kreve ulike tiltak. Derfor så er en god og bred kartlegging helt avgjørende for å treffe med de riktige tiltakene. Uten en tverrfaglig tilnærming så vil man fort kunne overse viktige funn. I beste fall er det en sløsing med ressurser fordi man setter i gang tiltak som ikke gir effekt, men som i verste fall fører til at man ikke lykkes med å gi nødvendig helsehjelp som kunne ha forebygget et funksjonstap. Reell tverrfaglig samhandling det kan være utfordrende å få til. I hjemmetjenestene hvor det er mange ansatte, korte besøk hos bruker og få møtepunkt for tverrfaglig samhandling kan det være ekstra utfordrende. I dag så har vi mye kunnskap om hvilke tiltak som har en forebyggende effekt, men veldig mye mindre kunnskap om hva som skal til for å få den tverrfaglige samhandlingen til å fungere godt nok til at det faktisk resulterer i bedre tjenester for brukerne. Mye tyder på at nøkkelen er å utvikle gode, lokalt tilpassede modeller basert på prinsippene for bred systematisk kartlegging og individuelt tilpasset oppfølging. Forskning har vist at bred systematisk kartlegging er en vesentlig komponent og en avgjørende komponent i de studiene der man har klart å utsette og redusere hjelpebehov hos sårbare eldre. Med bred systematisk kartlegging så menes at både fysisk og kognitiv funksjon, medisinske forhold og psykosociale forhold kartlegges ut fra definerte sjekklister og på faste tidspunkt. Formålet er å sikre at man klarer å fange opp kompleksiteten og at oppfølgingen dermed tilpasses den enkelte situasjon, ressurser og behov. I Trondheim kommune så er det helhetlig pasientforløp som er verktøy for å sikre en slik bred systematisk kartlegging av brukerne. I denne sammenheng så betyr systematisk en kartlegging som ikke er basert på indikasjon, altså at man gjør kartlegging på bakgrunn av at man har oppdaget en endring og utreder den, men at man gjør kartlegging rutinemessig og med regelmessige mellomrom for å fange opp endringer og sammenhenger man kanskje ellers ikke ville ha oppdaget. For eksempel så kan en begynnende kognitiv svikt være vanskelig å avdekke hos brukere som flyter godt på gode rutiner i hverdagen. En rutinemessig kartlegging av kognitiv funksjon vil antagelig bidra til å avdekke en svikt tidligere og føre til at man kan tilrettelegge oppfølgingen på en bedre måte. Tilsvarende, når man først ser tydelige tegn på vekttap som at klærne ikke passer lenger eller en funksjonssvikt i form av falltendens,
eller i verste fall fallskader, så er antagelig dette noe som har utviklet seg over tid, og som kunne vært fanget opp tidligere med mer systematiske registreringer. Bruk av standardiserte kartleggingsverktøy er en viktig del av bred systematisk kartlegging. Hos sårbare eldre så kan det være lett å overse en funksjonssvikt som kunne vært bremset eller hindret, enten fordi man tenker at det er en del av normalaldringsprosessen, eller ganske enkelt fordi det er vanskelig å fange opp endringer som skjer gradvis over tid. Tester og standardiserte verktøy setter tall på funksjon og helsetilstand i form av poengskalaer og måleverdier, og gir dermed observasjoner som er mindre personavhengige enn kliniske vurderinger beskrevet i fritekst alene. Disse verdiene kan så sammenlignes med normalverdier eller risikoscorer og si noe om endringer fra tidligere målinger eller om risiko for å utvikle funksjonssvikt og hjelpebehov frem i tid. Tester og verktøy er ikke en erstatning for kliniske observasjoner, men de er et supplement som kan styrke og underbygge dem. Kartleggingsverktøy gir et felles språk og kan bidra til å sikre bedre og mer effektivt tverrfaglig kommunikasjon, men må alltid tolkes i sammenheng med kliniske observasjoner og annen informasjon. Hvis standardiserte tester og verktøy skal ha nytteverdi og kunne brukes til å sammenligne og følge helsetilstanden over tid, er det avgjørende at resultatene er uavhengig av hvem som gjør kartleggingen. Så hvis Per gjør kartleggingen et halvt år etter Kari, så man kunne stole på at en endring i resultatet skyldes at brukeren har endret seg, og ikke at Kari utførte testen på en annen måte enn det Per gjør. Derfor så er det viktig at man kjenner testprosedyrene og instruksjonene godt, og at man følger dem nøye. Målet med denne undervisningen er både å lære deg noen konkrete verktøy, men også hvordan man sikrer god standardisering. Da vil du også kunne ha forutsetninger for å kunne ta i bruk andre typer standardiserte verktøy senere. En systematisk kartlegging har liten verdi hvis den ikke resulterer i en tiltaksplan. En god tiltaksplan baserer seg på en samlet vurdering av testresultater, sammen med kliniske observasjoner og samtaler med bruker og pårørende. Den sørger ikke bare for at personen får den hjelpen det er behov for i dag, men bidrar også til å redusere risiko for funksjonstap og økt hjelpebehov fremover i tid. Kanskje så avdekker kartleggingen av fru Bendiksen at hun hadde en økt risiko for å utvikle demens. Det er ingen behandling for demens i dag, men ved å legge til rette for at hun kan fungere best mulig ut fra sine forutsetninger, så kan man kanskje bidra til at hun holder en god ernæringsstatus, bevarer fysisk funksjon og unngår fallskader, og god, optimal medisinsk oppfølging og kan klare seg med litt ekstra støtte uten at datteren blir helt utslitt. Da er sannsynligheten for at hun vil holde seg friskere og klare å bo hjemme over lengre tid mye større. Tenk nå igjen på de to brukerne du kjenner. Hvem vil det være viktig å innhente informasjon fra, og hvem vil du tenke det er viktig å involvere i en tverrfaglig vurdering av disse to brukerne? Hvordan tenker du at standardiserte kartleggingsverktøy kan være nyttig i arbeidet med å utvikle en tiltaksplan for disse to brukerne?